Det når vi snakket litt om hvem han var, tilbake til spørsmålet, forfatterskapet hans, det noe du selv ser som at det noen spesielle temaer, eller noen røde tråder, eller noen fellesnevner som går inn i de fleste bøkene hans? Det er jo sånn, man kan jo si det veldig stort sånn kulturpessimisme, men kan også det er sånn, vestens forfall er jo en ting, og dette her med vårt, skal vi si, forhold til sex er blitt sånn kaldere og kaldere, det er spesielt i plattform hvor det er en dame oppsøker det her sexklubben, og de har jo sånn ekstremt platonisk forhold, mens han selv har et veldig erotisk forhold og dyrker sexen, og til hva drar du av liksom ut av de store linjene og temaene fra forfatterskapet hans? Welbeck har jo besøkt nesten alle de store kulturkamptemaene, så han har vært innom migrasjon, islam, masseinnvandring, svekkelsen av privat sektor, marginalisering av arbeiderklassen, fremveksten av den nye høyre siden, alle, og han har håndtert dem alle på måter som elitene misliker. Det er ikke sånn historien skulle være. Han har feil helter og feil fiender i dette. Men en av de tingene som går igjen, og det som jeg tror at det gjør dette til stor litteratur, er at han ikke han holder ikke opp et ideal som er at det er de slemme, dette er de snille. Han viser det moderne mennesket i all sin prakt og all sin gru, og han vender veldig ofte tilbake til sex. Jeg tror det har noe å gjøre med franskmenn er utrolig opptatt av sex. Jeg har aldri opplevd, liksom, så jeg blir jo veldig beklemt av sånn, at man sitter liksom rundt et middagsbord, og så sitter folk og snakker om sexlivet sitt. At dette er liksom et tema for åpen mic, da. Som jo ikke er en svært norsk måte å håndtere dette på, men de er veldig seksualiserte, veldig opptatt av dette. Og sånn som i Frankrike, så er det jo sånn at de har jo for de bemidlede og de som er med den moderne borgerskap, så har de sånne sexklubber. Jeg ble fortalt om dette av en kollega som viser meg, liksom, det er liksom bare i sentral Paris, er det i hvert fall 20 sånne steder hvor folk som er høyt utdannet drar, og så er det musikk, det er litt av behagelig mat, og der møter de andre mennesker som også er i samme inntekts- og utdannelsesnivå for å fuge, for å ha seg. Ja. Og at liksom, så det er en sånn springer-greie også, ikke sant? At du går litt med kona, så finner man hver sin, liksom. Og det skal være helt platonisk, ikke sant? Det er bare å ha seg i litt sånn trivelige omgivelser. Jeg tror godt det kunne finnes noe annet sted enn i Frankrike, nettopp det. Og så har du liksom, det er jo et tegn ved vår samtid, ikke sant? Sånn som i Norge, så har vi har hatt sexkjøpsloven, og den loven har blitt en internasjonal suksess. Stadig flere land ønsker å kopiere den ideen om at man ikke skal da gjøre prostitusjon til ulovlig for de prostituerte, man skal ta kundene, ikke sant? Ok, greit. Men det har jo blitt sånn som med forbudstiden, ikke sant? At man forbød alkohol i USA. Og da bare gikk du under jorda. Du bor i samme by som meg, liksom. Det er nesten ikke en gate i Oslo der det ikke er et massasjeinstitutt med åpent i røde bokstaver. Og jeg har aldri vært noen sånne steder, men det blir meg fortalt at de selger seksuelle tjenester. Så det har sannsynligvis aldri vært mer prostitusjon i Norge enn det er nå. Det har aldri vært mer forbudt enn det er nå. Og det bør ikke overraske noen. Sånn var det i Victoria-tidens England også, at man har et nevrotisk forhold til sex. Det hørte kun hjemme i misjonærposisjon innenfor ekteskapet. Samtidig som at det var så mye prostitusjon. Og Welbeck skriver jo om dette, for han skriver om mennesker som ikke klarer å binde seg til andre mennesker annet enn gjennom sex. Og sexen er skuffende. Og hans hovedpersoner ender jo ofte opp med å kjøpe sex fra prostituerte, bare en ren sånn transaksjonell handling, som egentlig bare handler om hans behov, og den prostituerte er bare en biperson i dette, uinteressant. Og det er jo utrivelig, og han erkjenner det også, at sånn som han er jo også nostalgisk på en eller annen måte, sånn som han sier liksom at 68-erne gikk løs på da denne siste bastionen av kommunisme i et kapitalistisk samfunn, altså familien. Familien er kommunistisk. Der yter man etter evne og får etter behov.
Og familien var liksom, han synes jo at familien fin, ikke sant? For det, i et litt konservativt samfunn så vil det være noen for alle. At ulike mennesker vil få muligheten til å finne seg noen de kan ligge med og noen de kan danne en familie med og som de kan få gleden av å ha familie og vokse opp, ikke sant? Mens i det moderne samfunnet som har skapt gjennom sånn steder som Tinder og andre, så har man overført markedets logikk. Så de som er vakre og har kapital på ulike måter, vil ha mange partnere. Yes. Mens de som ikke har dette, eller som har kvalifikasjoner og evner som ikke er synlige på internett, da, for eksempel så det å bare være en bra fyr, eller være dugelig, da, det blir jo ikke synlig på Tinder. Og så er det stadig færre, flere sorteres ut, ikke sant? Og det som han sier, liksom, at de vellykkede har vellykkede og rike sexliv, men stadig flere får aldri oppleve det å elske. Så å bli redusert til, hva han skriver, onani og ensomhet. Jeg tror jeg leste i fjor at bare i Norge så er vel en femtedel av menn over 50 år har ikke fått egne barn eller har liksom stiftet familie. Og at det liksom er et økende tall, og så leste jeg også noe nylig at det var et slags rekordvolum i antall single i Norge på 1,4 millioner. Jeg vet ikke hvordan de kom frem til det tallet i forhold til hva, men det er jo åpenbart bare å snakke med unge mennesker som har gått inn, skal vi si, inn i kjærlighetslivet, inn i, skal vi si, sexmarkedet, partnermarkedet, etter at Tinder liksom var der fra dag én, så er det en helt annen på en måte jakt og et helt annet på en måte taktikk og kaldt samspill enn det var liksom, skal vi si, som det har vært før da, pre-Tinder og før internettens liksom datingportalen, at det er ekstremt transaksjonelt, og de fleste, noen solskinnshistorier er det jo at noen møter hverandre på Tinder og lager forhold og barn og så videre, men det er ekstremt transaksjonelt at det er så fort man, og det er jo liksom der, når man har gjort liksom det som på en måte kanskje i mange forhold er liksom det største og gjør det på dag én, så slipper liksom luften litt ut av bobla og folk mister litt interessen til hverandre, og det er ekstremt mye sånn trist singelliv der ute, hvor de sier at det egentlig bare at det er et ekstremt sånn kast og bruk marked da. Ja, det er absolutt også liksom, jeg uroes over at jeg, liksom, at de av mine venner som er Tinder-helter og har liksom skrudd seg selv sånn at de ser ut slik de bør gjøre og fremstiller seg på en sånn måte at de kommer høyt opp på valglista da. Ja. For det er enkelte menn som velges av mange kvinner, og enkelte menn som velges av nesten ingen kvinner, ikke sant? Yes. Og de mennene som velges av mange kvinner, ofte får de et veldig negativt syn på kvinner, som gjør det vanskeligere for dem å danne familie, på grunn av at de blir jo så kvinnehatende av det å ligge med masse kvinner, som er paradoksalt, men sånn, det er min erfaring. Jeg er seksuelt konservativ, jeg synes at folk skal være svært forsiktige med sex. Folk, de bør så visst ikke ligge med hverandre på første date. Det er en veldig dårlig løsning. Ikke dårlig løsning bare for kvinner, som, og MeToo, dette er ikke funnet på, liksom, at det er mange kvinner som opplever svært, svært problematiske ting i et sånt marked. Men det er også for mennene. For liksom, sex er noen ting som man bør reservere for en person som man i alle fall har ambisjonen om å leve med, da. Av og til så går det ikke. Av og til så ikke alle forhold ender opp i familie og ekteskap og sånne ting, men i alle fall et forpliktende forhold. Mens når man tar bort det forpliktende forholdet, så skaper man noen ting som ikke er til gode for menn og ikke for kvinner. Og der er vi nå, og det er sånn den overseksualiserte vestlige kulturen, der vi liksom gjør noen ting som er viktig til noen ting som liksom skal være sånn kult og morsomt, og vi bryr oss ikke noe særlig, men sånn er det jo ikke. Og der er vi liksom, Wölbecks helter er jo menn som da ikke har klart å finne seg en partner, alltid. Og så er det jo også et aspekt om at Wölbeck er nok ikke den største kvinneforkjemperen noensinne, fordi kvinnene i Wölbecks bøker har en tendens til å dø eller å bli kvestet. Og det har nok kanskje noen ting å gjøre med at han har et svært problematisk forhold til sin egen mor.